burde jeg angre. Gå og beklage på det jeg sa. Nei, skulle jeg latt det bli til noen andre og bare dra? Nei, for alt jeg hørte, alt jeg så, var ting jeg lurte på. Hvorfor gjorde du det slik at ingen lenger stoler på den som du har blitt nå? Jeg så var ting jeg lurte på. Hvorfor gjorde du det?